Bjørn Walker her, som skal prate litt om nok et spennende tema, også relatert til det vi allerede har hørt i dag. Så kjempefin utfylling. Jeg gir bare ordet videre. Vær så god. Hvorfor kan da dietære endringer hjelpe for barn med autisme? Autisme Spectrum Disorder, som det nå heter, kan beskrives som en atferdsforstyrrelse med underliggende biologiske faktorer, influert av interaksjoner mellom gener og miljø. Og det tradisjonelle synspunktet som mange fagpersoner har, er at autisme er en genetisk hjerneforstyrrelse som ikke kan behandles. Det er det offisielle synet i Norge. Helt klart, på regjeringsnivå, Arbeiderpartiregjeringen særlig, har engasjert seg ganske mye i dette, og helt klart at de anser det som en genetisk hjerneforstyrrelse. Derfor er det også vanskelig å få til å forske på autisme i Norge, i alle fall når det gjelder med intervensjoner som ikke er tradisjonelle. Antall barn med autisme øker. I siste uke kom det nye tall fra USA. De forrige tallene fra USA fra 2011 var at det var 1 per 88 barn som var diagnostisert i USA. Siste uke kom det at det var 1 per 50. Så det øker drastisk. Uten sammenligning, for å ta det med her, så var det også en undersøkelse som viste at da 5. skolebarn i USA er diagnostisert med ADHD, og 2/3 av disse barna går på medisin. Og som da ser myndighetene si at det er en genetisk hjerneforstyrrelse, men forekomsten av en ren genetisk betinget sykdom kan bare vokse i takt med populasjonsøkningen. Og Martha Herbert fra Boston var den første som sa at det var en proposed shift from a brain-based disorder to a disorder that affects the brain. Altså en funksjonsforstyrrelse som påvirker hjernen. Han Damele i 2004 skriver det fra sterkt genetisk betinget til genetisk påvirket. Og i 2011 så ble det laget en film i Canada som heter Autism Enigma. Den er da solgt til og vist i mange europeiske land, og i Australia, ikke i Norge. NRK og TV2 har ikke tatt det inn. Der sa professor Tore Midtvedt for første gang at an increase in autism is human made. I 2006 så fikk undertegnede og flere leger arbeidet med å lage en rapport til Helsedirektoratet om biokjemiske imbalanser og biomedisinske behandling i autisme. Vi brukte 4 år på å skrive den, og vi leverte den i mai 2010. Den er unntatt offentlighet. Ja. Og den er da en av disse bestillingsverkene som myndighetene har, som da de likte ikke konklusjonen, og dermed blir den unntatt offentlighet. Den står ved lag selv i dag. De begynte å si kanskje at det var mye oppgransning av ting som var allerede kjent. Men vi hadde jo da også med professor Midtvedt i denne gruppen, pluss folk fra USA, leger fra USA. Og den ble jo vurdert av en del leger på Karolinska, slik at vi kan sende den ut til folk som spør etter den.
De første årene så tørte ikke jeg å sende den ut, fordi at jeg hadde fått beskjed om at den var unntatt offentlighet, men så sendte da professor Midtvedt en skriv til helsedepartementet og ba om en begrunnelse, skriftlig begrunnelse, og om det var noe feil faglig, eller om det var noe andre ting. Eller om, og hvis han ikke hørte noe, så begynner han å gi den ut, og han hørte ingenting. Slik at han har vel i og for seg distribuert den siden, men hvis han også vil ha, så kan vi få den gjennom oss. Allerede i 1966, noe det er så sin, og det står også i rapporten. Allerede i 1966 så viste da Strandberg og Midtvedt at forekomst av en bestemt tarmflora økte sensitiviteten i vev til forskjellige neurotransmittere. Og i 1996 så kom et stort gjennombrudd, fordi at da viste Walt Midtvedt, som har forsket på mikrober i 40 år, han viste da at mikrobene snakker med cellene våre. Den gir beskjed til cellene våre, signaler. Den gir signaler til hjernen, den gir signaler til epitelcellene og så videre. Og alt dette korstolket, eller på Karolinske instituttet på Nobelforum der, så ble det holdt et symposium som heter The Gut and the Brain i fjor. Og hvis dere vil høre mer om den korstolken, så går det an å kjøpe en tape som ble laget der, for alle de som holdt foredrag. Jeg kommer litt tilbake til det. Altså, mikrobene, de liker å snakke sammen, både med hverandre og med verten. Man har jo nå vist at mikrobene snakker med hverandre, med å sende molekyler til hverandre. Og en av disse mikrobene som man har sett på, den kan altså ta på og slå av over 400 gener i mennesket. Mekanismen er altså både kjemisk og fysisk. Og nå kommer vi vel til noe som er ganske viktig, for bakteriene i tarmen hos mennesker, de etableres mellom 0 til 2 år. De er ferdig etablert mellom 0 til 2 år. The windows of establishment, det vil si at hvis de ikke er etablert når det er 2 år, så blir de aldri etablert. Utifra den viten man vet i dag, utifra forsøk som er gjort på dyr, så er det det man vet. Man fødes altså uten bakterier, og første uken så er det kaos. Så etableres bakteriene A, B, C, D, E, F, G, H og så videre. Og alle bakterier har ulike funksjoner for seg, men de har også funksjoner sammen. Så bakterie F kan jobbe sammen med bakterie N. Så mangler du bakterie F, så mangler du kanskje funksjonen som bakterie F skal gjøre, men så mangler du også funksjonen som bakterie F og M skal gjøre sammen. Den er avhengig av arter, og vi har altså nærmere 2000 forskjellige bakteriearter, hvorav bare kanskje 15-20% er bestemt, om man vet hvilken type. Så viser det seg da at denne professor Midtvedt har vært ganske forut for sin tid. Fordi at han, eller har sammen da med faktisk sin svigerdatter, gjort mye forskning på hvordan skjer denne etableringen hos mennesker mellom 0 til 2 år. Ann-Kristin Midtvedt, hun tok doktoravhandling på det i 1994. Og har sett på hvordan de forskjellige bakteriene kommer. Da har de bare tatt det på friske barn. Akkurat nå, uten at man har sett på noe ting, om de har fått medisiner eller andre intervensjoner. Utifra etableringen da, mellom 0 til 2 år, så er det ganske mange interessante ting som foregår, som er faktisk veldig viktig. Det er 5 metaboliske aktiviteter som da skjer
veldig tidlig, mellom 0 til 2 år. Produksjon av korte, frie fettsyrer. Degradasjon av muken. Konversjon av bilirubin til urobilinogen. Og kolesterol til kolostanol. Det er fem forskjellige ting som er veldig viktige skjer i mennesket. Og når det gjelder produksjon eller av frie korte fettsyrer, så viser da disse studiene her at ved en månedsalder så en produksjon av eddiksyre fullført, ved 6 måneders alder en produksjon av propionsyre, og ved 9 måneders alder en produksjon av smørsyre fullført. Og det vil dere se at det har kanskje betydning når det gjelder autister. Denne etableringen mellom 0 til 2 år, den kan påvirkes. Den kan påvirkes av antibiotika, og flere studier ute nå når det gjelder andre sykdommer som ser ut som det kan ha sammenheng med tidlig bruk av antibiotika. Det kan påvirke av toksiske stoffer, og toksiske stoffer får vi jo i oss ganske mye. Men det kan også påvirkning av medisiner, altså stenobiotika, fremmede stoffer for kroppen. Men det kan også ha påvirkning av mat, og selvfølgelig da noe som er. Man ser at de barna som har bare får morsmelk, og ikke veldig, altså opp til 9 måneders alder, de har senere begynnelse av slutt, eller alle disse metaboliske prosessene, de fem som er ventet, de begynner senere når man da gir morsmelk. Men alle avsluttet når man 2 år. Skjønte dere det? Ja. Altså først så skal man jo komme i produksjon av short chain fatty acid. Så kommer for eksempel da kolesterol til kolostranol, det kommer i for seg sist. Det begynner vel antageligvis vet oss alder, men hvis du gir morsmelk, så er det ikke sikkert at de begynner å konvertere før 15 måneders alder. Men alt er avsluttet og på plass når man 2 år. Og når det gjelder short chain fatty acid, så er det så på plass at det har samme verdier som voksne, altså middelverdi for voksne. I oss har det ca. 2000 forskjellige bakterier, og tarmen som Berstad viste, den er jo sammensatt av mange compartments, og hver compartment den har sin egen bakteriemiljø. Og mange, av de mange faktorene som kan påvirke mikrobemiljøet, så er jo det pH, redox eller reduksjon oksidasjonspotensialet, og trykket i tarmen. Det blir for langt å gå inn på alle de forskjellige tingene her, men jeg skal bare gå inn på pH. Men som dere ser, så er det mange faktorer her som påvirker. Her ser dere da de forskjellige pH-verdiene, alt etter hvor man er i tarmen. Og alt etter da, hvor man da har, hva slags bakterier man har, alt etter hva slags mat man spiser, så vil man jo da få forskjellige resultater på forskjellige personer. Og det er jo derfor vi ser at noen sier at den dieten virker for meg, den dieten virker for meg, den dieten virker for meg. Men kanskje har vi forskjellige bakterier, vi har forskjellige bakterier, vi har hatt forskjellig barndom, vi er født på forskjellig tidspunkt. Om du er født på, når vi på klinikken får en person, da, vi jobber jo mest bare med barn, men det hender jo vi får mødrene, så må vi vite når de er født. Er de født på 60-tallet, 70-tallet, 80-tallet, 90-tallet? Eller ikke noe på 90 enda, men det er i hvert fall på 80. Og fordi at vi ser at det er forskjeller. Det kan vi ikke måle enda, så vi bare ser det klinisk. Av sett over lang tid. Men det blir interessant når man kommer så langt at man kan måle og se. Og hva betyr pH for i tarmen? Jo, lav pH i tarmen betyr at det blir for mye hydrogenioner.
Og bakteriene prøver å kvitte, det kommer jeg også tilbake på en annen slide, men bakteriene prøver jo da å kvitte seg med hydrogenioner. Og da er det lettest, med, hvis man kan litt kjemi, så er det lettest da at man binder, at hydrogenionene binder seg til noe som kan ta opp mange hydrogenioner, så man blir kvitt masse på en gang. Og da kan det danne gasser, for eksempel hydrogensulfid, det er jo det når man får luft som lukter råtne egg. Det er hydrogensulfid. Og hydrogensulfid, det er jo da en gass med både positive og negative ting. Den er veldig giftig, men den er viktig i neurotransmitter. Og den er så giftig at på høyt nivå så påvirker den sitronsyresyklusen, som da er den syklusen som lager ATP, som en av de forrige foredragsholderne snakket om, altså energien vår. Den lager metan, bakteriene lager da metan, men så er det sånn at alle lager ikke metan. Enten er du en metanist, eller så er du ikke. Enten så lager du altså gassmetan, eller så lager du den ikke. Og forskerne i dag mener at det er man født med. Man har ikke sett noe som kan si at man plutselig begynner å lage metan hvis man ikke har gjort det før. Så det ser ut som det er arvelig. Metanist eller ikke metanist? Begge gassene er jo også neurotoksiske. Så ser dere en annen, der måtte jeg sette opp, for her ser dere at det går tre hydrogenatomer på hvert karbon. Så har du, og det er metylenhet, så tar du tre metylenheter og en nitrogen, så får du trimetylamin. Og trimetylamin er da det som lukter dårlig fisk. Og det morsomme med trimetylamin, nå skal jeg ta noe veldig som er usentifikt, men vi har veldig mange barn som ikke liker fisk. Det er ikke det at de ikke vil spise sånne ting, men vi liker rett og slett ikke fisk. Og så har vi mange som, da har vi noen som begynte å klage på lukten. Og så diskuterte vi dette da med professorer på Karolinska, og så så vi at det må jo være trimetylamin, og de avgiftes i lever. Og den eneste naturlige tingen som hjelper på av planter som hjelper på avgiftning i lever, er jo mariatistel. Sånn at hvis du ikke liker fisk, men du spiser det ikke, så er det ikke nødvendig å gjøre det. Men hvis du ikke liker fisk og ikke spiser det, så kan du prøve å ta mariatistel et par ganger i uken etter uka, og så kan du se om du ikke klarer å spise fisk. Jeg har bare vist dette i et par måneder, og i hvert fall over 20 personer som har begynt å spise fisk. Så kommer vi da, hvorfor tok jeg opp dette med gasser? Jo, fordi at et av de største funnene biokjemisk når det gjelder autisme, er den studien som kom ut i 2000, som sa at barn med autisme, de tisser ut for mye sulfitt, tiosulfat og tiocyanat. Det er det største funnet når det gjelder autisme. Og det var det som jeg også først tok utgangspunkt i for dette med sulfat. Fordi at det er noen studier fra 1905 som viser at i hunder, som viser at hundemødre med lav sulfatmetabolisme, de bryr seg ikke om barna sine. Som de lar da valpene sitte i et hjørne, og så jobbet de et annet hjørne. Det var noen studier fra 1905, og det relaterte vi da tilbake til dette her gamle, som du sa om disse kjøleskapsmøtene, som det var angående autisme på 60-tallet. Sånn at det var sånn man kom inn på dette med sulfat i sin tid. Og jeg skal komme tilbake til disse, vise mer relasjon med disse stoffene som autister tisser ut. Så hadde vi da denne her som jeg viste til begynnelsen, dette viktige tingen at disse korte frie fettsyrene, de dannes da når du er en måned, når du er seks måneder, ni måneder, altså de tre første. Og det er bakterier danner disse fettsyrene også.
de danner jo en nedbrytning av karbohydratholdige fibre. Og så bygger de det helt ned til eddiksyre, og så begynner de å bygge opp igjen. For ellers får de for mye hydrogenioner i tarmen, og så begynner de også å bygge opp igjen. Hvis man går tilbake her, så snakket jeg om at det er for mye hydrogenioner, så kan man lage gasser. Men det blir også for mye hydrogenioner når man bygger ned, når man spiser, når man bygger ned karbohydrater, og dermed så må man da bygge opp igjen, i og for seg. Altså, nå er ikke regulering av pH det viktigste når det gjelder bakteriens oppbygging fra eddiksyre, det er faktisk redox, men det blir litt for teknisk å gå inn på. Men bare sånn at dere ser at det har betydning. Så kommer det en veldig viktig artikkel fra Derek McFarbe, som vi har jobbet sammen med nå i et par år, som også var med i denne filmen fra Kanada, den som heter Autism Enigma. Det var faktisk han som startet med filmkru på å lage den filmen. Og det var det at han viste at hvis du sprøytet korte frie fettsyrer inn i hjernen på mus, så ble de autistiske. De fikk repeterende atferd, de ble antisosiale, de fikk alle disse karakteristiske tingene som man diagnostiserer egentlig autister utifra. Så da var hypotesen at kanskje disse barna lager for mye propionsyre, at man ikke klarer å bryte det ned. Og hvis man kan litt kjemi, så kommer det propionsyre fra proteinet også. Det brytes ned i mitokondriene. Sånn at det her begynner plutselig å bli mye større. Men det som vi gjorde når vi fikk dette, var jo det at vi hadde jobbet med han, var jo det at vi satte noen barn på de tingene som da skulle hjelpe med å bryte ned kosttilskudd, som da skulle bryte ned korte frie fettsyrer. Og det er vel en av de tingene som har hjulpet ganske, eller mest på de 12 årene, for 13-14 årene jeg har holdt på med dette. På det Nobelforumet i Sverige i fjor, så holdt også McFarbe et stort innlegg. Dere kan raste ned alt som blir sagt der på Nobelforum fra denne siden. Og den tok jeg med. Denne kan dere legge ut på nettsiden, denne, sånn at dere trenger ikke skrive den ned. Fordi at der ligger det veldig mye informasjon om mikrober. Det var masse gammel viten, og jeg har holdt på å studere dette her i flere år, så har jeg jo også sett på hva visste man før, man må jo ha visst noen ting. Så jeg har gått tilbake, jeg har sett på mat man har spist før, denne kunnskapen om mat som ikke er videreformidlet til vår generasjon, men jeg har også sett på gamle studier. Og nå var det ikke jeg som fant denne, det var jo en av de vi jobbet sammen som visste om denne, at allerede på i 68, altså tidlig på 60-tallet, så var det en del studier i kyllinger på syntese av B-vitaminen i tarm. Bakteriene lager en del B-vitaminer. Biotin lages av bakterier, det vet mange leger. Og de fleste leger vet at det er for hud og hår. Men biotin er jo kjempeviktig for eksempel nedbrytning av propionsyre i mitokondriene. Man ser at utifra hva slags bakterier disse kyllingene hadde i seg, og da gjorde man jo på bakteriefrie og konvensjonelle dyr, altså dyr med vanlige bakterieflora, og så tok man og så på produksjon av alle typer B-vitaminer. Og det viser seg jo da at alt etter hva slags bakterie man har i tarmen,
så lager man forskjellige mengder B-vitaminer. Så det ikke sikkert at man trenger tilskudd av B-vitaminer, for hva hender man lager nok selv? Og det individuelt. Sånn at det ingen som måler det, så man måler jo litt på blodprøver på noen. Men man kan jo ikke si om at det er sånn eller sånn, fordi at det er forskjellig fra person til person. Og så kan man jo da se, altså det vi hadde jobbet med til å begynne med, når det gjaldt utfordringer hos barn med autisme, og man ikke ser på disse atferdsbetelsene, så ser man jo at de har dårlig søvn. De hadde ofte gjentatt ørebetennelser og luftveisinfeksjoner tidlig i livet. Mange antibiotikakurer som små før diagnose. Og så etter at de da ble enda sykere og ble syk, så ble de aldri syke. Hypotonitet, diarré, sikling, de unngår fet mat, de unngår fisk, de har hypersensitivitet, enten om det er for klær eller om det er for lyd og berøring. Mange har høy smerteterskel, utrolig historie til og med i Norge om ting som skjer, og som da man bare sier det er en del av autismebildet, så det er ikke noe å gjøre med. Man har allergi og intoleranser, man er utslett, man er manisk opptatt av ting, man sier at det er selvstimulerende atferd, at man stimmer og går på tærne og håndvifting og alle disse tingene er ting som vi ser blir borte når man klarer. Ikke alle på en gang, ikke alle på alle, men at man kan påvirke alle disse helt klart underliggende biologiske misfunksjoner, eller ubalanser, er vel et rettere ord. Så har vi noe interessant da, fordi at i hvert fall opp til for et par år siden, så sa man det at spør man foreldrene, var det noe spesielt, og man var mistenkt det. Og så var det alltid at barna hørte dårlig. De tar vel ikke så mye hørselstester nå på autister, for de har jo funnet ut at de har tatt hørselstester på autistiske barn i 20 år i Norge, så har de funnet ut at det er jo kanskje bare en eller to eller tre som har det dårlig hørsel, resten hører fint. Men man tror de ikke hører. Og når det da er regresjon etter diarré, så spør jeg her, så sier jeg her, kan det være teorien? Og hvorfor har jeg tatt med det? Det er en del forskning nå på teorien og hvordan det kommer inn i cellene våre. Teorien kommer inn i celler i tarm, i celler i øret, i celler andre plasser i kroppen, som jeg ikke skal si noe om, for det kommer da professoren som jobber med det, sitter og skriver på det nå, som viser at her er det noen sammenhenger. Hvis man da ser på andre diagnoser, for eksempel Tourette, pandasykdommer som vel også går innover, under bildet, så ser man jo sengeveting er en av de viktigste parametrene, altså for eksempel Tourette får man jo som er tics og sånn, det får man jo stort sett fra 8-årsalderen opp til 13-årsalderen. Og da er sengeveting hos gutter veldig vanlig. Susan Svedo, en professor fra USA, var i Stockholm nettopp på samme Karolinska Nobelforum og sa at det var nå en av de viktigste parametrene som de så. Og sengeveting, teorien, kanskje samme kanaler som jeg snakket om i øret i celler i tarmen, og de cellene i tarmen kan besta veldig mye mer, og det har jeg lært mye av besta angående det, men det er jo helt klart at det er noen celler, hvis jeg kan si, som heter enterokromatine celler som ligger i tarmen, som produserer serotonin og melatonin, som er det man sover. Så har jeg tatt med en spesiell paper her. Olav Albert Gustafsson er en statsstipendiat, han er pensjonist nå. Han har skrevet et paper som han egentlig skrev til Japan etter denne store jordskjelvet og oversvømmelsen der borte for et par år siden. Men det er et fantastisk papir om teorien,
Så hvis dere vil vite mer om teorien, så kan dere gå inn og lese det. Det veldig langt, det veldig omfattende, men det hjelper til veldig opplysende. Eller så kan dere gå inn på Wikipedia og slå opp på teorien på engelsk, for der står det også faktisk mye. Og så er det det med teorien, at det er jo 0,1% av bodyweighten, eller hvor mye vi veier, det er teorien. Så hvorfor skal det være for lite teorien? Hvorfor, når vi har så mye, hvordan kan det da komme for lite teorien? Det er jo da ingen som vet enda, og det venter vi jo da på noen av disse paperene. Men det hjelper. Det hjelper å gi barn med autisme teorien, men ikke med en gang, og da blir vi dårligere. Så man må vite litt av funksjonene, hvordan dette går. Og så kan man si, kan man ikke få teorien i mat? Jo, man kan få teorien i mat. Man kan spise blåskjell. Blåskjell er det som har mest teorien i seg. Men det med, da må man spise en sånn bolle med, med blåskjell, i hvert fall 3-4 ganger i uken, og det kan jo bli litt mye. Basic factor. The behavior of an autistic child is influenced by environmental factors, diet. Og hva er så diet for barn med autisme? Jeg liker ikke å sette opp noen diet, ja. I motsetning til, når man vet hvordan vi har forskjellige bakterier, hvordan vi har forskjellige ting som påvirker oss, hvordan autisme da også er en kognitiv sykdom, så har vi jo sett at glutenfri, melkefri og sojafri er viktig. Når det gjelder soja, så tør jeg vel si det at man har på laboratoriedyr i Sverige sett at gir man soja til rotter eller mus, så får de strukturelle endringer i hjernen over tid. Så det å ikke spise oppdrettsfisk er jo faktisk en av de tingene som vi også da sier til foreldre med barn med autisme, at det bør man unngå. Så har vi sagt maisfri. Det var noe vi lærte klinisk for mange år siden, at barna blir bedre når vi gikk maisfri. Og i dag har vi jo hørt en del forklaringer på hvorfor det kan være. Men også det at mais har mye av aminosyren leucin, og leucin konkurrerer med tryptofan. Og tryptofan er det i de enterokromafine cellene, som jeg snakket om til Bersta, så er det tryptofan omdannes til serotonin, omdannes til melatonin. Cøliakere i Italia, som spiser veldig mye maisbasert mat, fordi at nesten alle cøliaki-brødet i Syditalia er basert på mais, har jo lettere for å få, utifra studier, så viser at de har lettere for å få litt depresjon etter en kanskje 10-20 år. Så det er mye å tenke på når man setter opp en diet. Det må tilpasses barnet. Og så er det jo det som er litt morsomt da, at Heilemann er en av de som er spesialister på karbonforbindelser i kroppen. Og hvis man, jeg bare ser om jeg tok det på nettet, han har da skrevet et stort paper om om diets innvirkning på mikrobiell produksjon. Det er ikke sikkert den er så lett å få fattig, fordi den ligger, akkurat den ligger på nettet da. Men på Old Herborn University så har de et sånt lukket seminar hvert år, som de har hatt i mange, mange år, der de gir ut bøker. Så egentlig så må man få fattig bøkene, for alt ligger ikke på nett. Men akkurat denne ligger jo da på nett. Og hva sier han da? Han sier da at en diet med mye kjøtt favoriserer dannelsen av H2S. Autister inn i det offentlige, slik at foreldrene slipper å være økonomisk avhengig av å kunne betale dette selv. Så det er autism is treatable, og jeg håper vi, det ser ut som vi kanskje må jobbe med en del år til, men jeg håper vi lykkes en dag.
Ja, tusen takk for et kjempe...